ganske fersk, ganske ung. Jeg jo bare 23 år. Men jeg har likevel en ganske sånn klar formening om hva jeg vil si med musikken min. Man kan si at det er unikt, fordi det er ikke så mange som holder på med akkurat det som jeg gjør. Prøv å lage stemning og ha litt sånn at man kan få litt å tenke på med de tekstene. Og det har vært så stas å få være en del av den i år. Stå på plakaten og sånn, det er veldig stort. Så jeg synes at Barnestas er en flott festival.